Jeg tror ikke det var det hun tenkte på liksom med radio. Jeg tror hun hadde mer i tanken at radioen skulle bli en, kan du si, en bro over, ja, altså mellom kultur, eller alt det der, liksom at hun skulle være en tankebringer av viktige budskap, og fremfor alt da, liksom at det skulle vært at radio, der hvor radio kommer inn, det når det ulykker. Det alt for lite ulykker på radio nå. Ja. Word all right, og fått med seg bare liksom fått en ulykke en gang. En sånn ordentlig SOS og greier. Ja. Jeg tenker mye på. Sitter der en kveld, vet du, har en monopol og sender geit og sånn, og så plutselig så hører SOS, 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 skib i nød, her, og der jeg, vet du. Så står i avisa da, vet du, ja. Igjen gjorde den verdenskjente radioamatør Fleksnes, også kalt kortbølgens Fred Astaire. Satt der en tilfeldig kveld, og han hørte budskapet fra havet. Og han slo øyeblikkelig alarm og fikk medalje. Der skulle vært, altså sånn litt alminnelig ulykke, ikke noe alvorlig, men sånn liksom litt at det noe å knotte med. Ja, det ikke mye av sånt. Det jo gærent også. Det jo gærent å sitte og ønske folk i ulykka bare for at jeg skal sitte her og liksom skru på noen knotter og greier. Det ikke. Sånn ikke jeg, vet du. Sånn. Hallo? Hva? Ja da. Så får vi se hva som hender nå. La la radio. Mayday. La. Mayday. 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 No. Mayday. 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 Nei, hva er det? Mayday. Mayday. Hva er det der om Mayday? Et øyeblikk. Skal vi se. Se håndboken. Nå er det godt å ha håndbok her. Mayday. KLMN. My. Mayday. Mir. Mayday. Ma. Mir. Mal. Malla. Mayday. Akkurat. Mayday. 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 Internasjonal kallesignal for båter i havsnød. Se også SOS. S-O-S. Hå! Mayday! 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 Her er sånn! Her er sånn! Mayday! Hallo, hallo. Hallo, hallo. Dette er LA8PV i Oslo. Mayday! Hallo, I have... Mayday! Mayday! Kom igjen, Mayday! Hallo!